content that people would watch, and it had great entertainment value. Da er det søndag, tidlig søndagsmorgen. Snart skal vi på taxi. Vi skal til Gran Canaria. Så da skal jeg velge noen. Jep, gjør de siste greiene før vi skal dra nå. Gøy å dra ut på tur, vet du. Ja, det er det. Absolutt. Yes. Var det faren min som er litt treg, som har sparket i skolen? Nei, bare. Nei, det står på noe, ser du det. Passerende tog i hastighet. Vi har gått av flyet, det tok litt tid, men da er vi i Granca. Jævlig varmt. Flyturen gikk ganske bra, jeg tror jeg sov ganske mye på starten. Jeg sitter og redigerte litt på video, men uten nett så ble jeg så lite kreativ, for da føler jeg at jeg ikke har samme friheten. Så nå er det å hente bagasjen på Bagdrop. Da er vi endelig fremme. Akkurat snappet med Thomas, han er i vei, så han er på stranda her nede. Så bare pakker ut litt, og sånn, og så, ja. Spennende å se. Er det et lite kott? Ja, det er et lite bøttekott. Det lukter skikkelig sånn. Wow! Wow! Det er greit, det her. Helt ok. Det er amfi på andre siden. Det var der vi bodde i fjor. Det er jo kreative ideer her i Spanien. Det skal bli med, altså. Yes! Da er vi ute og går. Og... Thomas & Crew, eller Crew, eller hva faen. Vi er ved Amfi. Amfi kan dere se langt der borte. Den kan jeg komme til å bruke, sånn, 10 minutter. Se litt lengre ut enn det der. Hallo. Yes. Ja, takk for sist. Hvem er du her med? Alle. Yes, da har jeg møtt nye folka. Ja, vi har spilt folk da. Møtte Sander, som jeg møtte i fjor. Så en del andre folk, så nå skulle jeg... Spise pizza. Det blir interessant når vi sitter og spiser pizza. Da har vi fått pizzaen, den ser jo dritdelisjus ut. Og baconbitene, de er en baconbit, de er faen meg dritsvære. Og ja, jeg vil ikke vlogge så mye nå, for da må jeg spise. Yes, nå ligger jeg her. Hysj, Emma, hysj, hysj! Nå ligger jeg her, akkurat kjøpt drikke på Spar. Mulig jeg faktisk tar med kamera ut i kveld for å lage litt sånn nice greier, jeg vet ikke enda. Jeg tenker å ta med en powernap, og så er det vår sånn... Nei! Det skal være vår sånn 20.30 eller noe sånt, og klokka er sånn 20 nå. Så jeg kommer nok ikke til å være der før sånn kanskje 21-ish. Ditch meg, vet du. BBQ-kveld. Her står Sander og Mikings. Fuck! Nå må jeg finne den jævla pepperen. Jævla pepperen, det er ikke så lett når man har fått i seg et par øl, vet du. Oi, her er mye øl. Jeg har skjedd opp en jævla drink. Ok, der er pepperen. Nei, men det er... Det er pepper. Det blir white pepper. Fimmi. Jeg må mekke biffen min nå. Hei, Hans Jonas! Dette er hilsen til vloggen din. Jeg håper du kommer på YouTube. Hvem sin kamera er det da? AJ, han som har YouTube-kanal. Nå ser jeg meg selv. Tenk hvis du kommer på YouTube, da. Skulle skåle? Ok, jeg må ha litt lys. Skål, alle sammen! Vent. Han er hans... Hvem da? Hans Jacob. Ja, Hans Jacob. Hans Jacob. Hvem da? Hans Jonas. Jeg kjenner han fra hjemme. Ja, vi er fra samme sted. Subscribe to HJ Aesthetics. Hello, friends. HJ, subscribe. Jeg liker han.
Black Beatles in the city, be back immediately to confiscate the monies. I sent flowers, but you said you didn't receive them. But you said you didn't need them. Back up is a real crowd pleaser. Small world enemies know of me. Young bull living like an old geezer. Quick release the cash, watch it fall slowly. Underdog still trying to get even. Haters mad for whatever reason. Gold time is near, there's no retreating. They lose it when the DJ drops the needle. What in the world was I thinking? You got no money to be made. There is nothing to explain. I'm a freaking black beetle, camel seats in the regal, rocking John Lennon lenses. Like to see the desert eagle. Took a trip in the chopper, came back with a purple heart, screaming everybody's famous. Like clockwork, I blow it off. Yes, ny morgen. Klokka 10 nå, våkna rundt 9. Var hjemme litt for to i natten, så det var ikke så veldig... Det var ikke så veldig lang kveld, men det var bra. Skal vi lage en omelett. To hele egg, og så to eggvitter. Så blir det vel nok skinke, så er det kost. Så eventuelt, hvis jeg finner noe annet å putte inn, så blir det frokost. Jeg har glemt shakeren min, eller ikke glemt, jeg vet jo at jeg lagde den der. Og shaker powerbank også. Ladekabel til telefonen, ligger den. Og samme hadde vårt, så blir vi hentet det etterpå. Yes, da har jeg fått spist frokost. Jeg snakket en god del med damene, og redigert litt på en sangvideo. Driver og bråker nå. Jeg skal på Surgym, den gymmen jeg var på i sommer. Kommer til å filme derfra, selvfølgelig. Så, men først må jeg opp og sende noen ting hos han vi vår sa hos i går, så må jeg bare komme ut der sånn, og så snakkes vi. Ikke klipp det vekk! Vi må jo si hvilken tagning det er. Take two. The clouds have gone away. The start of brighter day. We have waited far too long. To let it out, you know what it's about. I've waited all to feel the sun. The harder it gets, the faster we seem to fall in love. The deeper we fall, the more we lose control. Set your mind. Gone away. The
start a brighter day. We have waited far too long. Vi går hjemme her, og det var en beef i går, men så har det skjedd en beef i dag også. Det har vært beef i dag. Det har vært beef i dag også. Mye beef. Yes, hva har skjedd da? Spanjol gikk hjem, eller gikk forbi oss med førsteklassejente som vi kjenner. Mm-hmm. Så kommer hun bort til oss og sier at den var jævlig ekkel og ville ha noe hjem. Yes. Det ville ikke hun. Så tar hun pepperspray til damaen min, går bort og sprayer på han. Han klikker helt, begynner å døtte på henne, jeg reiser meg opp. Kommer den gærne spannmøllen bort til meg og kliner til meg i huet. Hvordan kan vi se? Åsen? Ja, liksom Åsen. Åsen har slå? Ja, Åsen har slå hvor den traff han liksom. Han bare kliner til meg der, okay. Sånn. Ja. Så en liten kul i huet, ja, okay. Ellers ja. Går det fint. Ja. Og så holdt noen tilbake. Yes. Kommer tilbake igjen, så kommer Lars. Og Lars bekker meg. Han slår Lars midt i trynet, leppa hovner opp som faen, og han kliner til henne tilbake, og spanjolen løper. Mm-hmm. Og så begynner han å holde tilbake. Går det 10 minutter til, så begynner han å løpe andre veien. 10 minutter? Ja. Å, faen, hvor lenge holdt dere på? Det er kanskje en liten overdrivelse der, men... Ja, ja. Ja, 10 minutter. Ja, det var noe sånn. Det er lenge, altså. Follow and subscribe! Ta det med på slutten av videoen din.